Da skal vi vise litt ulike metoder man kan servere rått kjøtt på. Det ene er helt rått. Det vi skal vise på helt rått, da skal vi vise carpaccio. Carpaccio er jo en italiensk rett som kommer opprinnelig fra oksekjøtt. Altså man skal bruke okse indrefilet. Man kan også bruke ytrefilet, men det er viktig at man har et mørt stykke kjøtt. Det skal være tynne skiver av rått kjøtt. Hvis man er litt usikker på om man klarer å kutte tynt nok med kniv, så kan man fryse det ned og så skjære det på en oppskjæringsmaskin. Men helt originalt så skal det kuttes for hånd. Det skal være litt rustikt, så det trenger ikke være en millimeter løvtynne skiver. Så lenge man har mørt kjøtt, så går det fint an å spise det, selv om det er litt tykkere. Andre eksempler på retter med helt rått kjøtt er jo for eksempel biff tartare. Det er jo kvernet eller hakket biffkjøtt som serveres med rå eggeplomme, kapers, løk, sylteagurk, for eksempel. Carpaccio, det er som jeg sa en veldig tradisjonell italiensk rett og serveres med olivenolje, salt, pepper og parmesan er det mest vanlige. Men her kan man også gjøre andre ting. Eller sånn som vi gjør her, vi har kun olivenolje, salt og pepper på. Vi synes det er kjempegodt. Som sagt da, parmesan kan man ha, pinnekjerner, litt rucola-salat eller annen salat som smaker godt. Det funker veldig bra. Man kan også lage en egen dressing og servere til. Men å få en carpaccio slik som det her, veldig, veldig bra. Da skal vi over på graving. Graving av kjøtt er jo noe som har blitt brukt i Norge i lang, lang tid. Tidligere så ble jo ting gravet for at det skulle holde seg lengst mulig. I gamle dager så hadde man jo ikke kjøleskap, så for at kjøttet skulle vare så måtte det spekes, graves, røykes, tørkes eller lignende. Når vi skal grave her nå så bruker vi en blanding på sukker og salt som man alltid skal gjøre når man graver. Vi bruker ca. 60% salt og 40% sukker. Når man graver kjøtt, så skal man ha en sukker-saltblanding som er ca. 20% av vekta på kjøttet. Så det vil si, har man 100 gram kjøtt, så er det 20 gram sukker-saltblanding som skal brukes. Og her kan man enten ha det helt naturell, som vi viser nå, med salt og sukker og ingenting mer. Men her kan man også bruke masse smak. Man kan tilsette einebær, man kan tilsette andre krydderier, nellik, ja, ingefær, allehånde, timian. Her er det egentlig kun din egen kreativitet som stopper på hvordan du har lyst til å ha det. Så skal dette her legges i saltet, og da skal det settes kaldt, så skal det stå på kjøl i ca. 3 dager. Det som er viktig er at man vender på det en gang om dagen. Vi har en ferdig som vi kan vise. Da ser vi et ferdig gravet stykke kjøtt. Det er da lårtunge som vi har gravet her. Det er det samme stykket som vi viste på nå. Ser man hvordan det ser ut? Det er fortsatt litt rødt inni, men det betyr ikke at det er rått, eller rått er det jo, men det er jo fortsatt bevart. Det man kan gjøre, som vi har gjort i det tilfellet her, så har vi brukt litt grann nitritsalt i salt- og sukkerblandingen. Det gjør vi for å bevare litt av fargen på kjøttet, så det ikke blir helt grått. Kjempegodt sammen med piska crème fraîche, salat, litt tyttebær, om du lager en vinaigrette eller en coulis på tyttebær, kjempegodt.